Arvika i Sverige for å kjøre andre runde i Rally X Nordisk. Så har vi kjørt to treningspass, og første treningen hadde jeg andre tid, så den vi fornøyd med. Andre treningspasset så fikk jeg litt problem med, ja, det nesten flaut å si det, men speed var gjerne røy. Så, men vi er snart klare igjen. Det ser ut til det løser seg. Gjør det? Ja da. Var det mye skade? Ja, ganske mye skade på ene siden foran. Der var det. Men Mikkel er god sving, så det løser seg snart. Omgang var jo ikke så veldig bra. Vi gjorde alternativen, så trappet Knut Ole Børseth kjørte rett til siden der foran, og det ble vel et svart flagg det. Det var veldig dumt. Det har alt skjedd så fort, og det er veldig lei meg for at det ble sånn, men jeg har pratet med Knut Ole Børseth, og vi har skværet opp, så det var synd det, men det var førerfeil på min side, og det er ikke noe annet å gjøre med det. Andre omgang nå, så kjørte ja, vi fikk jo bilen sammen akkurat i siste liten til andre omgang der, så det var akkurat sånn at det rakte, og vi kjørte den egentlig ganske greit, sånn. Jeg har ikke noe peiling på noen tider, og det har jeg ikke fått den, men det blir vel sikkert en topp 10-plassering eller noe, så vi får bare stå i rammer i neste omgang. Og tenke, vi har jo slitt litt med den bilen, og den fungerte jo veldig bra nå i helgen. Det var egentlig en veldig dum førerfeil som gjorde at vi ikke stod i semifinalen da. Så det, ellers så var det bra.